Dette meg og vennene mine for 35 år siden. En takknemlig og beskjeden liten gjeng. Brus drakk vi kun i bursdager, og flaskene inneholdt 0,25 liter. Nøyaktig halvparten av det som standard størrelse i dag. Og her et noe mer kjent selskap. Verdenshistoriens mest avbildede nattverden. Og også her har maten forandret seg. Okay. Roll it. So what we did is we took all these paintings, all these depictions of the Last Supper, and we indexed the size of the food and the size of plates and the size of bread based on the size of people's heads. What we found is that portion size went up 69% over the last 1,000 years in depictions of the Last Supper. Men hvorfor studere noe så merkelig som størrelsen på Jesu måltider? Jo, fordi Brian Wansink, som matforsker, opptatt av hvordan omgivelsene våre påvirker hvor mye vi spiser. Well, we make over 200 decisions about food a day. Are we going to have breakfast cereal or are we going to have eggs? But because we're not aware of most of those decisions, it's very easy for the things around us to sort of enter in and kind of mess us up. It causes us to eat too much. Føler du noen ganger at du spiser for mye? Ja, hver dag. Hver dag? Ja. Gjør du det? Ja. Hvis det ligger et andebryst eller to på grillen, så kan det nok forekomme, ja. Selvfølgelig. Det har vært sånn at, nei, vet du hva, nå må jeg bare legge meg ned på gulvet. For nå har jeg spist så mye at nå jeg så drita mett at nå kommer jeg ingen vei uansett. Well, if you ask people why they overeat, people will say, well, they overeat either because they're in a bad mood or because the food tastes really, really good or because they're really, really hungry. Okay? But we thought, what happens if you take people who aren't hungry and you give them food that isn't any good? Are they still going to overeat? For å finne ut av dette rekrutterte Wansink og hans kolleger noen forsøkspersoner. Disse fikk først spise en god middag og ble så sendt på kino. Som snacks til filmen fikk deltakerne utdelt 5 dager gammelt småharskt popcorn. Halvparten fikk en liten bøtte, og den andre halvparten en stor en. And we found if we gave it to them in a big bucket like this, they ended up eating about 44% more than if we gave it in a smaller bucket. But when they left the theater, when we asked them, hey, why'd you eat so much popcorn? Were you hungry? They go, no, I wasn't hungry. I just ate dinner. If you say, well, was the popcorn good? They go, no, it was terrible. In fact, in the study, there's even 2 people that tried to get their money back for the free popcorn. But if you say, would you think you possibly eat more because of the size of the bucket? People go, no, how could that happen? That doesn't make any sense. And this is why these cues around us are so powerful, is because we are not willing to acknowledge that they can influence us. Vi spiser altså mye mer når vi får en stor porsjon. Men hva når vi mister helt oversikten over hvor mye vi har spist? Også dette ville Wansink finne ut av. So we created this study, the bottomless soup bowl study. It actually won an Ig Nobel Prize. Okay. Ig Nobel en alternativ nobelpris som deles ut ved Harvard-universitetet, og som går til forskning som først får deg til å le, og så til å tenke. I eksperimentet som Wansink fikk prisen for, skulle 2 forsøksgrupper spise suppe. Den ene gruppen fikk lov til å forsyne seg så mange ganger de ville, men måtte fylle opp den tomme skålen for hver gang. Den andre gruppen fikk kun 1 porsjon, men deres skål var rigget til slik at så fort tallerkenen var halvtom, sørget en skjult mekanisme for at den etterfylte seg selv fra bunnen, uten at forsøkspersonene visste det. Suppebollen ble med andre ord aldri tom. People ended up eating 73% more soup from the bottomless soup bowl. But when you asked them, are you full yet? They'd go, no, I mean, how can I be full? I still have half a bowl of soup left. So what's your advice for eating less? To try to lose weight through willpower is really tough. To try to become slim by willpower, it's a 24/7, 365 thing. It's very difficult because you have to be vigilant all the time. Instead, it's a whole lot easier to become slim by design, to change your environment so that it pushes you or nudges you in the right direction. Hvis du ønsker å gjøre endringer hjemme for å spise mindre, har Wansink en rekke konkrete tips. Som å redusere tallerkenstørrelsen. That is a huge cookie. Yeah. Whoa, we can split that. Yeah, this one? It's tiny. Yeah, they're ripping us off. Og alltid la kasserollen stå igjen på komfyren, slik at man må reise seg for å ta en ny porsjon. Typically, most guys will eat about 30% less of whatever's over there. Og å spise uten å bli distrahert av TV, mobil eller andre ting. Because you don't want to be distracted by these weird things around you, whether it be the TV set or whether it be texting or anything. I guess in the best of all possible worlds, if you wanted to focus, you could just eat with a blindfold on.
Så i myldret av slanketips så det altså ett som både enkelt, billig og effektivt. Spis i blinde. Da middagen servert.